Kjære kongelige høyheter, stortingspresident, statsminister, ministre og andre venner av næringslivet. Made in Norway, laget i Norge. Er ikke disse bedriftene fantastisk flotte representanter? Og de er alt startet på den grønne omstillingen. Men de er ulike på mange forskjellige måter. De er store og små, de kommer fra nord og sør, og de kommer fra ulike industrier. De kommer fra etablert næringsliv, og de kommer fra nytt næringsliv. Men de har to ting til felles. Og de har funnet sine måter å løse klimautfordringer på, og gjennom det bidra til auka bærekraft, og spesielt for en sunnmøring, så tjener de penger. Og akkurat her ligger nøkkelen til en vellykka omstilling. Vi må finne inspirasjon i disse bedriftene, og vi må også skalere opp suksesshistoriene. For se her. For Norge er bremsen innenfor petroleumsnæringen en realitet. Og vi må erkjenne at det ikke finnes noe egentlig en erstatter for den overlegne verdiskapningen som vi har sett i petroleumsnæringen. Men det betyr også, at vi skal gi opp fremtidig verdiskaping. Eller å dekke inn det verdiskapingsgapet som vi nå her ser. Nei, tvert imot. Vi må finne mer eller smartere måter å utvikle verdi på. Mangler en forståelse av hva verdiskaping er, og hva som skal til for å få til verdiskaping. Hvis vi ser på neste graf her, så viser den en ytelse på et produkt eller en tjeneste over tid. Og den stipla linja viser da utviklingen av et typisk kundebehov. Markedet, den utvikler seg jevnt og trutt mot høyere ytelse. Ser vi på den heltrukne linja, den blå linja, så må bedriftene i begynnelsen strekke seg for å tilfredsstille kundens behov. Men etter hvert som bedriftene satser på kompetansebygging og innovasjon, så blir de flinkere til å tilfredsstille disse behovene. Og på et tidspunkt ser han at utviklingstakten i ytelsen går raskere enn det behovet markedet har. Og på et tidspunkt da, så er han oppe i toppen, og han har fått en høyere produktytelse enn det markedet etterspør, og også er villig til å betale for. Går jeg til egen bedrift, så begynte vi på begynnelsen av 70-tallet å utvikle spesialskip for utvinning av olje og gass. Vi har vært gjennom den samme historien som vi her ser. Fra å måtte strekke oss for å kunne levere godt nok, til å levere state-of-the-art-skip. Vi har gjennomført og jakta på bedre ytelse, høyere verdiskaping, mer skreddersydde løsninger, så har nok også vi falt i den gruva at vi har utviklet høyere ytelse enn det markedet har etterspurt. Og det er en farlig utvikling, for det rammer både verdiskaping og fortjeneste. Og heller før enn senere må man ta noen grep, for det handler her om en ny måte å jobbe på. Det handler om å tenke mer katalog, det vil si tenke mer gjenbruk og mindre skreddersøm. Jeg tror ikke denne historien er spesiell for vår bedrift.
Tvert imot så tror jeg dette gjelder for mange bedrifter og mange bransjer. Verdiskaping handler altså om å forstå hva kunden vil ha, og hva kunden er villig til å betale for. Og det vil si også å forstå kunden sitt problem, og hvordan vi kan finne en løsning til det problemet, gjerne gjennom ny teknologi. I tillegg til smartere verdiskaping, må vi også finne nye verdier i kjente ressurser. Med verdens nest lengste kystlinje, og med et havområde som utgjør mer enn 80% av vårt totale nasjonale areal, så har Norge enorme marine og maritime muligheter. Vi også allerede verdens nest største fiskeoppdretter, og vi eksporterer mer enn 37 millioner fiskemåltid per dag. Og i lavutslippssamfunnet så vil disse her mulighetene bli enda større. Bruken av fornybare ressurser fra jord, skog, hav vil øke betydelig i tida som kommer. Og det vil gå til mat og fôr, men også kjemikalier, materialer, biofarma og bioenergi. OECD anslår at bare havøkonomien vil se en dobling frem mot 2030. Vi sitter med andre ord på unike verdier i hav- og bioøkonomien, og mulighetene til å tette deler av det verdiskapingsgapet vi snakker om i petroleumssektoren er stor. Å realisere de verdiene handler både om bedriftene sine evner og ikke minst myndighetene sine rammer. Vi er nødt til å sette retning, slik vi gjorde da Norge ble en olje- og gassnasjon. Er vi klare til det? For på vei mot lavutslippssamfunnet, så må markedsmulighetene skapes i samspill mellom politikk, kapital, teknologi og ikke minst brukerbehov. Vi må være forkant på alle områder. Og hva betyr det i praksis for Norge? Ja, det vil vi prøve å gi dere svar på i dag. Vi setter søkelyset på forutsetninger for omstilling som endringsledelse, og hvordan vi kan utvikle en marknad for grønnere løsninger. Og vi setter videre søkelyset på samspillet vi som samfunn må lykkes med for å kunne gjøre Made in Norway til et bumerke for grønnere løsninger, bedre løsninger, gode løsninger og grønn konkurransekraft. Jeg håper at dere får en inspirerende dag. Jeg gleder meg i alle fall. God fornøyelse.